Halla! Halla! Der er dere, ja. Du, så fint at vi kan komme. Vi har 3 minutter. 3 minutter. Fyrløs. Hvor lenge har du bodd her? 7 år og en omgang før når jeg var ungdom. Hvorfor er du så fan av Løkka? Jeg er fan av Løkka fordi jeg er glad i asfalt og har utsikt inn på trikken. Det er som å bo i Norge. Og det at vi er så heldige å ha så god velferd. Vær som å bo i Norge. Hovmodighet, arroganse. Favorittfilm? Det må være Villa Paradiso. Favoritt-TV-program? Nei da, Cinema Paradiso. Favoritt-TV-program? Og Nytt på Nytt. Favorittsted i leiligheten? Åh, det skrives det. Kom her, skrives det. Hvorfor er det ditt favorittsted? For jeg liker å sitte i kroken der, for der kan jeg sitte som en sånn dronning og gjester. En person du gjerne vil drikke kaffe med? En jeg vil drikke kaffe med, Odd Børresen. Hvilken mann i Norge vil du gjerne gjort mer enn å drikke kaffe med? Oi, Jon Michelet kunne jeg tenke meg å drikke whisky med. Favorittmat? Sushi. Mat du spyr av? Spyr ikke, altså. Grepfrukt. Grepfrukt er ekkelt. Favorittting i leiligheten? Ting? Ting? Dette her er en elg. Jeg hadde ikke Barbie-hest til Barbiene mine, så jeg brukte den. Den er slitt av at Barbie rir elg. Grandiosa eller lutefisk? Åh, lutefisk. Jeg elsker lutefisk. Det er favoritten. Favorittdessert? Det er tiramisu. Merkeligste du har spist? Merkeligste jeg har spist? Oi, væreballer. Beste med å være kjendis? At alle er veldig hyggelige ofte. Mest irriterende med å være kjent? At folk forhåndsdømmer deg. Tror at du vet om det er. At du er det. Beste med å være mor? Å være mor er veldig artig. Det er få en venn og en liten venn. Hvis livet ditt var en sang, hva ville tittelen vært? Den ville vært oi, gøy i byen, gøy på, ikke gøy på landet. Hei, jeg får besøk. Hei. Favorittartist? Ole Paus. Hei. Jeg kan komme tilbake. Nei, bare ta det fort. Har du en kran? Kran? Heisekran? Nei, til badekaret. Det har jeg faktisk, det er litt spesielt. Har du en tatuering? Nei, dessverre, det har jeg ikke. Dessverre. Hvis du skulle hatt en tatuering, hvor skulle den vært? Jeg skulle hatt en stor en. Jeg synes store er fine. Det skulle vært et navn bak på ryggen. Jonas Gahr Støre. Favorittdyr? Dyr, ja. Det er hest. Hva er du mest redd for? Hai. Hva er best, være single eller kjæreste? God blanding. Norges kjekkeste mann? Norges kjekkeste mann. Det er Jarle, Berserk-Jarle. Kline på første date? Ja, ja. Hæ? Kran. Beste gaven du har fått? Du klarer å montere den. Beste gaven, og da beviser det seg. Kom her, skal vi vise. Å, den er så fin! Jeg fikk en engel av en mann i en blomsterbutikk som heter Tore Winter Blomster. Hva er ditt favorittbaneord? Baneord? Det er old fuck. Favorittdialekt? Favorittdialekt, det må være telemarkdialekt. Værste dialekt du vet om? Molde. Kan du si, vet dere hvem jeg er på Molde-dialekt? Hei, i der borte vet jeg ikke hvem jeg er. Jeg klarer ikke å lande helt på dialekten, for jeg vet ikke om det er østnorsk eller nordnorsk. Blir du noen gang flau? Veldig flau, ofte av meg selv. Da blir du mest flau av? At jeg skjuler at jeg har gjort dritt meg ut. Det pinligste TV-øyeblikk? Christ. Det må være at jeg viste underbuksa. Der har det gått 3 minutter. Nei, så fort. Hyggelig å besøke dere. Det er veldig hyggelig å få lov å komme. Ja, vi må ta noen sånne til. Hyggelig med korte besøk. Du, ha en fin helg. Ha det.